Mitt navn da Anthony Mukuria, og jeg jobber som prosjektleder for Randum Hubert Ventilasjon. Vi fikk i oppdrag fra Olav Thon Eiendom her i Karl Johans gate 2, der vi skulle bytte ut 2 stykk aggregat på 12 000 kubikk hver, med 4 stykk aggregat på 8 000 kubikk. Aggregatene befant seg da på teknisk rom her oppe i 5. etasje. De gamle ventilasjonsaggregatene var rundt 20 år gamle. De hadde en ekstern automatikktavle som befant seg ute i gangen. De bestod da av reimdrevne vifter, vannbårent varmebatteri, oppbygd kjøling og roterende gjenvinner. IV-produkt har en god løsning som heter Easy Access. Det gjør at vi kan dele opp aggregaten i flere modulbaserte biter, så vi kan transportere gjennom et veldig lite eksisterende inntakskammer, som var på rundt 90-120 cm. Vi fikk lastebilen til å frakte aggregatene til bakgården her i Karl Johans gate 2. Der hadde det blitt bygd en vareheis, der vi transporterte de forskjellige modulene opp 5 etasjer gjennom det lille inntakskammeret. Easy Access var nødvendig på grunn av at dette her en gammel bygård, der vi ikke kunne utvide nye hull eller få det inn på noen annen måte enn å bruke det eksisterende inntakskammeret. Easy Access ga oss da muligheten til å dele opp aggregatene i små moduler og transportere det gjennom det eksisterende inntakskammeret som vi hadde i bygget i dag. De nye IV-aggregatene har direktedrevne vifter, EcoCooler, som da oppbygd kjøling, vannbårent varmebatteri og roterende gjenvinner.